Solibri er et BIM-verktøy som vi bruker til å koordinere prosjekter innenfor bygg og anlegg. Det brukes til å kontrollere modeller. Det kan være regler som sjekker om sprinklerhoder er der de skal være, konstruksjon mot VVS og så videre og så videre. Man har uendelig med måter å kontrollere bygget på. Når vi snakker om BIM-prosjekter, så er det noe som krever ganske mye software, og der er Solibri veldig sterkt på å holde ting sammen. Så bruker man det til å kommunisere da, disse feilene og issues, som det heter, i et prosjekt. Det som skiller Solibri ut fra andre tilsvarende BIM-software er at du har full frihet i forhold til begrensninger man setter på områden man måler og kontrollerer. Vi ser jo spesielt i større BIM-prosjekter at Solibri har vært en helt avgjørende software å ha. Uten det så får vi ikke den informasjonsflyten og samhandlingen som vi trenger i prosjektene. Vi har sett det at i de største firmaene så er mange ansatte som skal lære seg Solibri, og det tar veldig mye tid og krever mye ressurser. Så vi har med samarbeid med EaglePoint laget et e-learning-system som vi snart skal lansere. Og dette e-learning-systemet, det gjør at de ansatte kan når som helst finne det de trenger av informasjon om Solibri, og da få den informasjonen de trenger der og da. Consto investerte i Solibri i 2015, for de så at Solibri var det verktøyet som kunne hjelpe dem å effektivisere hverdagen. I Consto så har vi krav til at alle leverer 3D-modeller, og da er vi nødt til å ha et verktøy som håndterer den IFC-standarden som det leveres på. Solibri er jo genuint, det leser IFC fullt ut. Altså det er et enkelt og genialt program når du lærer deg å bruke. Vi bruker jo Solibri for det er verdt. Solibri blir jo da brukt av ulike metoder utifra hvilken stilling folk har i vår organisasjon. For eksempel de på kalkulasjon, de bruker jo Solibri til mengdeuttak. De som sitter ute i prosjekt, de bruker jo Solibri til kollisjonskontroll, men også mengdeuttak til produksjon. Vi bruker jo Solibri på prosjekteringsmøter. Det å dra modellen, få modellen opp på storskjerm, du får et helt annet engasjement enn at du sitter på den klassiske måten på rundt et bord og kikker på noen tegninger og diskuterer. Og du kan løse ting i plenum på en helt annen metodikk enn tidligere. Og det å da kan henvise til en e-learning-plass på nettet som Symmetri legger ut, der de da kan få god kunnskap og se på de mulighetene Solibri har, det vil bli gull verdt for oss i Consto.